Hei og velkommen til julesending med Maybelline og Vita. Mitt navn Anna Rasmia, og i dag så har vi med oss It-girl fra Maybelline, Amalie Snøløs. Hei! I dag så det mye som skjer. Veldig mye. Fordi først og fremst så det bare en måned igjen til julaften. Og så har vi, ja, tenkt på det. Det under, altså det faktisk nå under en måned til jul. Kan yes. Vi bare ta liksom og sette oss litt tilbake og tenke litt på det. For hvordan går det med julegavene? Det akkurat det da. Mm-hmm. Det skal vi snakke litt om. I dag skal vi snakke litt om hvordan det faktisk går med julegavene. Gi dere litt gavetips, litt makeup-tips. Og viktigst av alt så har vi veldig mange giveaways som vi har tenkt til å dele til veldig mange av dere. Og her det bare å virkelig holde dere oppdatert i kommentarfeltet og være ganske aktive der, for det der det kommer til å skje. Og Amalie, har du lyst til å snakke om det, om den store og fineste gaven som blir delt ut til slutt? Det var jo veldig hyggelig. Ja. Jeg må jo si at det masse gøye premier her i dag. Vi har blant annet det fantastiske julegaven som lined opp foran oss. Vi har også litt andre gaver til dere i kommentarfeltet. Og vi har en mega stor gave til slutt, der dere en heldig vinner skal vinne et gavekort på hele 5000 kroner fra klesmerket chosen.no. Og det kommer helt til slutt, så det bare å stay tuned og være aktiv i kommentarfeltet. Yes. Så kanskje man stikker om en deilig premie inn mot jul. Mm, det blir veldig gøy. Så, men som sagt, som vi var inne på, så det er ikke lenge til julaften. Mm. Hva dine planer da? Har du noen det noen på en måte tradisjoner som du alltid må på en måte gjenta hver jul, og hva har du tenkt å gjøre? Altså, dette med juletradisjoner, det blir jo kanskje litt annerledes i år enn det har vært tidligere. Ja. Jeg må innrømme det, men det klart at noe av det viktigste for min del, det å komme hjem til familien. Mm. Og det tror jeg mange der ute kan kjenne på, at nå vet man ikke om man kommer seg hjem til jul og sånne ting. Så en ting jeg har tenkt å begynne med denne jula, det å facetime med liksom litt sånn fjerne slektinger og de man ikke får sett like ofte. Liksom i juleperioden da, og liksom hvordan går det med juletreet, hvordan går det med julegavene, og sjekke litt inn. Ja. Fordi ofte da, når det har vært jul tidligere, så man så sinnssykt opptatt med alle de gaver og alt som skal ordnes. Man får ikke tid til å liksom snakke sammen. Men jeg føler at den tiden vi i nå, med alt som skjer, kan være en gyllen mulighet til å ta en hyggelig samtale, kanskje med de eldre. Mm. Hva med det? For du da, har du følt at du har noen juletradisjoner? Ja, altså det som du sier, det jo familie i fokus den tiden av året, og på en måte det jo, man får jo sett sin kjernefamilie ofte, men det ofte litt sånn fettere som man ikke ser så ofte, og ja, litt sånn fjernslektinger som man på en måte møter den ene gangen i året. Ja. Ja, det det som litt sånn ekstra koselig med julen da, at man på en måte samles da. Mm. Så får vi se om det blir mulig i år, det vi på en måte ikke helt sikkert da, på grunn av situasjonen i dag. Men jeg likte veldig godt det tipset du kom med, og faktisk selv om man ikke får møtt venner og familie fysisk, og bare ta opp telefonen og facetime. Mm. Så det var et fint tips faktisk, det skal jeg benytte meg av. Ja, det burde du, fordi det også dette med hvordan skal man gjøre jula i år hvis man ikke kan være så mange sammen. Mm. Og det vi skal faktisk at vi har tenkt på første juledag, hvis det fint vær, så skal vi ta og gå ut hele familien. For da kan man jo treffes litt flere og holde avstand, så tar alle med seg sin egen mat, og så koser vi oss ute. Åh, så hyggelig! Så det også et veldig godt tips. Ja, veldig. Bruke tiden ute. Men til juletradisjoner, så vi familien som spiser både ribbe og pinnekjøtt. Ja. Vi personene som sitter med julegavene en og en, og alle skal følge med på julegavene som blir åpnet. Ja. Så vår julaften ganske lang, og for å si det sånn, julemusikken den spilles allerede i bilen. Så hyggelig da. Mm. Det bare å sette i gang The Christmas Spirit. Ja, det her det gjorde jo ikke noe mindre. Jeg føler at nå jeg skikkelig klar for jul. Ja, virkelig. Men julehandelen da? Hvordan går det med den? Er du en person som sånn, du planlegger alt, eller er du sånn last minute? Vet du hva? Jeg føler at det en veldig god blanding. Ja. Der en god potet. Ja. Fordi jeg synes det veldig gøy å handle julegaver. Mm. Men det blir ofte veldig hektisk. Jeg synes det veldig gøy å gi. Og det kanskje, det min styrke og min svakhet, at det en giver. Mm. Men det har vært litt stusselig. Jeg har ikke fått handlet så mange julegaver, og det bare en måned til jul, dere. Nå synes jeg at vi må få ut fingeren og begynne å handle julegaver.
Yes. Og for mange så det jo Black Week, så det jo en gyllen mulighet til å, både oss hvite og andre, å handle ja. Billige og bra julegaver, uten, og det jo koronavennlig. Det sant, og apropos Black Week, så har vi på hvita.no veldig mange gode priser, spesielt på veldig mange av de vi skal snakke om i dag. Så der det bare å sjekke ut hvita.no for veldig mange gode produkter, og ikke minst en veldig fin pris da. Men har du noen tips da? Sånn, hvis du skal kjøpe en veninne, hvis du skal kjøpe en gave til en veninne, hva hadde du på en måte, har du noen favoritter som du kan dele med oss, for eksempel, i dag? Ja, absolutt. Jeg har jo tatt med meg sminkepungen, fordi jeg hadde jo lyst til å vise hvordan jeg laget den looken her. Ja, gjerne. Hvilke produkter jeg har brukt. Ja. Og vi skal jo også komme tilbake til din store Christmas giveaway som står foran oss, men jeg tenkte at jeg kunne jo bare ta fram den her lille toalettmappa. Yes. Fordi jeg tenker at sminke trenger ikke være så veldig komplisert. Ja. Og det har virkelig Maybelline lært meg, at man trenger ikke 1000 produkter for å se bra ut. Det jeg har på huden nå, det faktisk kun foundation og concealer. Jeg har ikke engang brukt pudder. Wow. Ja, tror det eller nei. Less is more. Fordi på vinteren så blir man jo ofte veldig tørr. Stemmer. Og derfor så det et veldig godt tips å bruke en veldig fuktig og god foundation, men som gir på en måte en matt finish. Dette jeg må si at dette må være produktet jeg sverger til. Jeg har brukt det her i mange år. Dette min redning. Jeg har brukt det lenge før jeg ble en Maybelline-ambassadør, og kan bruke den både som concealer og foundation. Den utrolig, utrolig god. Ja, du bruker den selv? Ja, den helt fantastisk. Ja, jeg har også brukt den veldig lenge. Ja, den synssykt god. Så den har jeg da tatt på både under øynene. Jeg har lagt den rundt. Jeg har litt sånn utbrudd og sånn, så dere ikke kan se nå faktisk. Men jeg har egentlig det rundt taket. Jeg har lagt det litt i panna, og egentlig rundt her som det trengs. Og så har jeg jo selvsagt da gått inn med min favorittconcealer. Den klassiker altså, fra Maybelline. Dere, den concealeren her, hvis dere ikke har den concealeren her, så må dere kjøpe den. Det den beste concealeren jeg har prøvd, og jeg sverger til den. Jeg tester masse nye produkter og elsker sminke, men den jeg alltid vender tilbake til, det min gode venn. Ja, det skal mye til for å erstatte den der. Altså, den veldig god, og så man kan blende den så fint ut. Og det veldig viktig for meg med tanke på en concealer, da, at det den lett å påføre, og på en måte den creaser ikke, da. Nei. Som ofte et problem med veldig mange concealere. Ja, jeg kan kjenne det, ikke sant? At ofte så kan man bli litt sånn rynket under øynene hvis man tar på seg concealer. Med denne concealeren her kan jeg love dere, det skjer ikke. Da tror jeg at du må du ta hele, og så må du helle ned. Ja. Så hvis du bruker den her på riktig måte, den gir en fantastisk dekkevne, og disse to produktene, hvis jeg skulle kjappe meg ut, sånn som når jeg skulle på TV, da, så det de produktene jeg sverger til under sending. Ja. Og så dette jo, jeg må jo si at dette har blitt en hit. Virkelig. Virkelig. Ja. Dette også min go-to-mascara. Fantastisk mascara. Som gir deg, ja, vil du fortelle? For jeg ser at du har helt fantastisk jeg makeup. Bruker den faktisk i dag. Fordi, ja, du gjør det. Ja, det skal mye til for å slå den. Fordi den gir veldig sånn fint volum og separasjon samtidig. Så den elsker jeg. Altså, jeg kan ikke tro at de vipene der ekte. Det helt vilt! Ja, den helt amazing. Ja, så du vil rett og slett gi denne maskaren æren for vippen i dag? Ja, virkelig. Hver dag så det den som vi må nesten få en zoom inn etterpå på de vippene, sånn at, for da man solgt. Og så har jeg jo tidligere i mine kanaler, så det jo nå et produkt som jeg har sverget mye til og snakket en del om i mine kanaler, er jo den fantastiske Superstay Matte Ink. Ja. Den jo også, nå den viktigere enn aldri før, fordi vi må jo bruke mye munnbind for tiden. Og den skal jeg love deg at den vinner kampen mot munnbind, for den forsvinner virkelig ikke av leppene. Altså, det skal mye til. Den holder seg der den skal ut dagen. Den sitter dere, og om du vil ha en god julegave til en veninne, jeg må anbefale denne fantastiske leppestiften. Og den kommer i masse farger. Jeg har tatt med meg bare den jeg har på meg i dag, og det farge nummer 170. Så du ser det en ganske sånn kald rosa farge, men også litt mot rødt, egentlig. Ja, den blitt kjempefin. Kjempefin farge. Mm. Og så har jeg også med meg eyeliner. Det jo, synes jeg da, med en sånn type look, når jeg ikke da har på meg øynskygge, så synes jeg det veldig gøy å kunne ramme inn øynene litt. Har gått for en veldig saddle og ikke
en veldig winged eyeliner. Bare lagt den litt langs rota på øynene. Mm. Og nå har jeg nesten lyst til å avsløre lifehacken som du fortalte meg om ja, tidligere. Kanskje vi må det. Ja, det må du nesten fortelle om. Ja, jeg må fortelle dere en hemmelighet. Neida, det ikke så ille. Men det som at den her har en annen Maybelline-penn også, som dere selger på Vita, som jeg skal få linka til og finne fram og vise dere på min Instagram. Og det er egentlig en eyeliner det også, men ofte så kan jeg bruke den til å fylle inn bryna mine. Mm-hmm. Og det et kjempehack. Og det også da vann... Jeg tror faktisk den jeg ikke helt sikker på den waterproof, men det føles sånn. Og den holder hele dagen, og bryna blir kjempefyldig. Og du kan egentlig fylle dem både hvis du vil ha dem litt rettere, eller hvis du vil ha litt mer bua. For du har jo de perfekte bryna, så jeg føler at hvis en skal komme med en beautyhack for bryna, så det deg. Det med? Ja, jeg skulle ikke si det samme om du. Jeg har litt bryn, men det du også. At man har sine egne bryn, og det egentlig bare handler om å fremheve det man vil. Helt klart. Og det siste produktet jeg har med, da, som jeg ikke fikk brukt i dag, som jeg vil anbefale nå på vinteren, det denne fantastiske, det også samme serien som den første foundationen som jeg har vist. Men jeg vil si at den gir deg nok en litt mer glødende finish, og kan være enda bedre hvis du kjenner at du har litt tørr hud. Mm. Fordi det som kan bli problematikken med den som blir matt, nå jeg ganske oljete, så du ser at det helt perfekt, du får litt glød, men hvis du bruker matt på en veldig tørr hud, så kan det se litt tørt ut, og da vil jeg bare anbefale denne. Mm. Så dette egentlig de produktene jeg har brukt i dag for å skape den looken her på meg. Mm. Jeg liker at det en litt sånn no makeup makeup look, men samtidig litt statement med de leppene du, eller den fargen du har valgt å gå for. Da. Mm. Veldig sånn fin balanse. Ja, det blir jo det. Også, det som jeg liker også med produktene til Maybelline at du kan få den glamorøse looken med alle øynskyggene, eyeliner og alt. Mm. Eller man kan gå for den looken som ofte jeg går for når jeg går på jobb. Og det jo da den typiske huden jeg har i dag, øynbrynene og bare bittegrann eyeliner med mascara. Ja. Så får du en veldig fin, naturlig finish, som jeg føler også har blitt ganske populær. Det har jo det. Den der no makeup makeup look. Yes, det er det går ut på nå. Det det? Ja. Jeg føler at det har blitt det som greia. Ja, og så tenker jeg at man kan på en måte gå for den no makeup makeup-looken når det kommer til hudsminke, og nå når det jul og litt sånn litt mer som festligheter, så kan man fokusere litt mer på lepper og da øynene med for eksempel eyeliner, øyeskygge og Og så tenker dere at selv om det ikke kanskje blir like mange julebord, eller at man er like mye ute og koser seg ute, så er det jo ingen ting som sier at man ikke skal kunne pynte seg litt. Selvfølgelig. Ta på deg sminke når du sitter på Zoom-møte med kollegaene dine. Følg deg fresh. Ta julebord over Zoom med venner. Ja, det gjør noe med humøret å bare sminke seg litt. Bare for seg selv, eller for de man bor sammen med, eller bare... Ja. Men du kjenner jo det også, når man har en jobb, da, så er det jo noe med det å faktisk kle seg litt opp og stelle seg, så føler man som bedre utgave av seg selv. Yes, det tror jeg er viktig. Mm, klart. Men jeg har tenkt på du som jobber for Vita. Du vet jo alt om alle produkter. Og nå har jeg vist noen ting som jeg vil absolutt anbefale å kjøpe som julegaver. Men har du noen andre ting du vil tilføye som sånn julegavetips til veninner? Altså, det med julegaver, det sånn... Ofte så det veldig enkelt, fordi man kjenner personen så godt, og andre ganger så må man på en måte tenke litt mer sånn generelt. Ja. Men jeg føler at en mascara og en, for eksempel et serum for vippene eller bryna fungerer veldig fint til både liksom, alle, egentlig. Alle kan få det. Ung gammel. Ja, ung gammel, uansett, fordi de fleste av oss bruker kanskje mascara, og jeg føler at det på en måte en veldig sånn fin ting å gi, da, fordi... Mm. Man kommer til å få bruk for det en eller annen gang. Og jeg pleier alltid å gå for... I nesten alle venninnegavene mine så pleier jeg å inkludere Lash Sensational. Ja, du gjør det. Ja, for det sånn, det en gave jeg kan gi med god... Liksom, jeg kan gi den med selvtillit, for jeg vet at den virkelig kommer til å falle i smak. Da. Mm. Og ofte så det sånn, åh, hvordan visste du at jeg brukte den? Så det også veldig gøy. Det jo et godt tegn. Ja, og så det den nye det serumet som har kommet fra samme serie. Og så kan vi snakke om hvordan den har tatt helt av på TikTok. Det helt sinnssykt. Ja, altså folk skryter så mye av den. Og sånn, i forhold til veldig mange andre serum som finner på markedet, så koster den ikke all verdens. Nei. Men du får det nydelige resultatet. Som veldig gøy å følge med på. Fordi folk viser faktisk hvordan, både før og etter. På TikTok? Og det har tatt helt av. Altså, hvis jeg ikke var Maybelline-ambassadør, jeg har jo sett den TikTok'en flere ganger dukket opp i feeden min, og jeg hadde vært solgt for lenge siden. Ja. Og det jo noe av grunnlaget for hvorfor jeg også valgte å jobbe med Maybelline. Mm. Selvfølgelig, det jo
på en måte et merke som har vært I livet mitt siden jeg ble født omtrent, ja. Og jo utrolig takknemlig for at jeg får lov å jobbe med Maybelline. Mm. Men en annen ting som jeg setter veldig pris på at jeg synes at det en veldig rettferdig og fin pris. Mm. Og spesielt sånn, mot veldig mange andre sminkemerker som kan være litt overpriset etter ja. Min smak, så synes jeg at Maybelline har mange gode produkter som år etter år holder ut og med I gamet, mm. og kommer med nye, innovative ting, akkurat som dette serumet. Ja. Så her har vi julegaver for egentlig hele familien. Yes. Og ikke minst, som du sier, både ung, gammel, midt mellom, alle bruker mascara. Ja. Det tror jeg faktisk. Og den, liksom, den kombinasjonen å gi det serumet med den mascaraen tror jeg veldig, veldig fin. Jeg tror de fleste hadde blitt glad for å få... Du hadde ikke, det ikke en gave du hadde returnert. Nei. Det en gave du hadde beholdt. Yes, helt klart. Og så det selvfølgelig de øyeskygger og... Igjen da, nå passer det perfekt å gi de matte Stay Ink leppestiftene som jeg tror mange av oss også får bruke for. Fordi jeg, ja. Jeg kan ikke gå med hvilken som helst leppestift for tiden. Fordi når du tar av den maska, så ligger munnen I maska. Munnen I maska. Ja, jeg har sett så, det. Ja. Det kan jo bli litt problematisk. Det kan det. Men ja, for vi har jo en giveaway. Jeg blir jo helt inn I den julesnakken. Ja. Men vi har jo en ganske stor giveaway stående foran oss. Mm. Hva skal til for å vinne den, for de som lurer på det? Så for å vinne mange av disse konkurransene som vi snakker om, så det bare å følge instruksene som dukker opp på skjermen, og være veldig aktiv I kommentarfeltet, som sagt. Fordi vi har et fantastisk team som også backstage, som vil fange opp alle disse kommentarene som kommer inn, og da plukke ut veldig mange heldige vinnere. Så vær aktiv og hold dere oppdatert, som sagt. Og hvis dere har spørsmål om hvilke produkter jeg for eksempel viste opp, eller om disse produktene, så det bare å skrive en kommentar. Yes. Og det å være aktiv, det kan også være at det sikrer deg en plass. Og da, ikke en plass kanskje, men du kan vinne en premie. Yes. Det blir bedre å si. Så det bare å gunne på med masse kommentarer, spørsmål, fortell oss hva du synes om sendingen, og hva du gleder deg til jul. Så kan du være med I trekningen av denne premien her, og andre kule premier. Yep. Så bare hold dere oppdatert. Det bare å følge med. Yes. Nå har jeg vist denne make-up-baggen. Men jeg tenkte også litt på inn mot julebord og sånn. Så det jo I hvert fall for min del kan jeg oppleve at huden blir litt sliten. Mm. Jeg kan oppleve at huden blir tørr, det snakker vi om. Mm. Og da det noe med å finne riktige produkter. Yes. Hva slags Maybelline-produkter vil du si at du sverger til under en julebordsesong? Det jo, jeg liker veldig godt å fokusere på hudsminken. Jeg liker veldig godt at det litt sånn... at jeg får den gløden. Du har veldig fin hud, og veldig, du har veldig fin sminka. Takk skal du ha, like så. Jeg blir sånn, wow. Åh, så hyggelig. Men det på en måte, det huden som jeg ofte liker å fokusere ekstra på. Mm. Og som sagt, så det på en måte, tenker jeg enten øyesminke ja. Eller lepper. Ja, ja, jeg går aldri for begge to. Så enten så jeg som du har gjort nå, at du på en måte har fokusert på leppene mm. med en litt sånn fin statement-farge, eller så blir det mer på en måte knæsj og mer synlig øyenskygge da, med eyeliner eventuelt. Ja. Jeg føler det som sånn tradisjonelt, jeg synes det veldig kult når man har en rød leppe ja. Og veldig sånn enkel sminke. Mm. Det jo perfekt, jeg føler jo at det New York, det Maybelline nå. Det virkelig Maybelline. Ja, mm. og det har jeg også tenkt mye på, dette med at... Less is sometimes more. Ja. Akkurat når det kommer til dette med julesminke, så tror jeg man vil spesielt, da, jeg må bare si det igjen, da, ta, ja. Hvis du bruker den der Super Stay Matte Ink, så trenger du I hvert fall ikke være redd for, hvis du går på julebordet, om du med venner eller om du hjemme, så trenger du ikke være redd for at den helt sånn smushy, og at du har rett og slett leppestift I hele ansiktet etter du har tatt en sipp av vinen din, eller hva enn. Yes, den helt lik når du kommer hjem igjen. ja, og faktisk på glasset til og med, når du har drukket glasset. Mm. Det kommer ingen merke på glasset. Absolutt ingenting. Det helt vilt. Ja. Så det her, altså, dere masse veninner under som har bare hamstret inn den her leppestiften. Det skjønner jeg. Ja, fordi det så veldig convenient da, med den maska. Mm. Så virkelig et sterk anbefaling som julegavetips, og... Denne fantastiske foundation, det vel de to tingene jeg har lyst til å dra fram. Ja, så du sverger til disse produktene? Ja, I hvert fall nå til julebordsesongen. Mm.
Så fikk dere en recap på det for dere og dere som kommer inn i sendingen. Det kan jo være den nye folk som kommer inn i sendingen. Ja. Og det jo veldig gøy. Det veldig gøy. Da kan vi også minne dem på ja. At det veldig mange giveaways som blir delt ut i dag. Og at dere bare må følge med på det som dukker opp på skjermen og holde dere aktive i kommentarfeltet. Og så vil jeg også minne dere om at det veldig mange gode tilbud på video.no nå. Mm. Og at du får alle disse produktene som vi snakker om i dag til en fantastisk pris. Vita har masse gode tilbud. Det Black Week, så jeg regner med at de har masse yes. kjesk som på til gode priser. Yep. Sjekk ut vita.no, kjøp julegavene nå. Ikke gjør som oss, så kom ut i siste liten. ja. Og handle julegavene. Gjør det nå, for nå har du muligheten. Yes. Jeg tenkte litt, nå har vi snakket litt om hva vi gjør når det julebordsesong og sånn. Mm. Har du en lykke som du husker bare sånn, dette angrer jeg på at jeg gjorde? Oh my god. Ja. Har du det? Snakk. Selvfølgelig. Altså spesielt når den der contour-verden ble til. Og så tror man liksom at man har blendet den contouren veldig godt inn, og det har man selvfølgelig ikke. Så jeg har vært gjennom veldig mange tabber før jeg følte at jeg, nå har jeg nailet make-up. Ja, det derfor jeg bare, oh my god, med en gang du nevnte det. Du husket det med en gang? Ja, ja, ja. Det bildet bare ja. Poppet. Ja, fy søren, det var jo veldig... Var det ikke egentlig Kim Kardashian som startet litt den der contouring-trenden? Ja, altså, jeg tror det på en måte har vært en greie ganske lenge. Ja. Spesielt som film og scene og så videre. Mm. Men jeg tror det på en måte ble en veldig sånn insta-trend da, etter at Kim Kardashian kom inn i bildet og begynte å liksom contoure veldig da. Ja. Og selvfølgelig, alle vil jo prøve det samme. Selvfølgelig. Så den tabben gikk jeg på. Og selvfølgelig eyeliner da. Fordi eyeliner ikke det aller enkleste. Hvis jeg skal være ærlig, så sliter jeg fortsatt litt med å påføre liksom, den perfekte winged eyelineren. Ja, da vi to. Ja, men du har jo veldig fin nå da. Ja, altså nå har jeg prøvd, og som sagt, det en grunn til at jeg ofte går for en litt roligere eyeliner, for jeg synes det ganske vanskelig for de like. Ja. Men det en sånn øvingssak som jeg tenkte nå har jeg YouTube. Yes. Jeg har masse, altså, eller jeg har mye mer tid hjemme. Ja. Jeg har suttet mye mer foran YouTube og liksom sett på videoer og prøvd å lære meg ting som ikke er helt... helt flink på. Ja. Og så har jeg også fått med noen nye hobbyer. Så gøy, og det Så utenom å øve på contouring, så har jeg faktisk begynt å lage lys. Ok. Så jeg har kjøpt sånn soja, som man da smelter. Ok. Og så kan man da støpe lys, og det jo en veldig billig måte å lage en kjempefin julegave på. Oi, det var et godt tips. Ja, og da vil jeg bare anbefale folk å gå på, ja, du kan gå på Alibaba eller andre steder der de selger det, sånn soja, det sånne, hva skal man kalle det? Sånn soja-blanding. Ok. Mm, og det veldig billig, og så kan du få det. Det jo da mye bedre for miljøet, og det også det soter ikke, så det veldig god lys å lage. Så det har jeg liksom brukt tiden min på og tenkt at det må være hyggelig å gi julegave når jeg lager selv. Det koster veldig lite penger, og jeg tror det veldig hyggelig å få en hjemmelaget gave. Jeg setter ekstra stor pris på en måte litt sånn custom-made. Gjør du det? ja, julegave fra veninner eller fra familie, for jeg føler virkelig at de har brukt tid på å lage denne gaven til akkurat meg. Det sant. Ja, man setter, jeg føler jeg setter litt mer ekstra pris på det. Du vet at de har lagt litt mer tid i det. Ja. Enn at de bare har brukt penger, og det hyggelig det også. Det hyggelig det også, selvfølgelig. Ja. Men det litt sånn å lage noe personlig ved siden av. Det synes jeg for eksempel veldig, veldig fint. Mm. Ja, det ingen tvil om at dette en tid der du har muligheten til å lære deg litt ting. Kanskje du har mer tid til å gjøre ting sammen med andre. Mm. Male, du kan lage lys, du kan teste ut sminkelukker. Man kan strikke. Strikke, altså, det. Har du begynt å strikke? Altså nei, men det noe jeg skal gjøre nå som det mye hjemmekontor, og på en måte vi holder oss hjemme, og så videre. Og det på en måte, ja, jeg tenker, hvis det en hobby jeg har lyst til å lære meg, så det strikking. Og det så mange tutorials ute på YouTube, faktisk, hvor man kan lære alt man ønsker seg, egentlig. YouTube, det kan brukes til alt. Jeg føler at YouTube har alt. Ja, det som TikTok. Det akkurat det. Vi bruker jo nå YouTube for å kjøre denne julesendingen her også, så det kan brukes til alt, vet du. Yes. Ah, nei, jeg kjenner at jul... nå kjente jeg at det under en måned til jul nå, som vi har suttet her, nå har jo minuttene gått, så nå vil jeg si at det under en måned til jul. Nå må vi begynne å handle julegaver dere, og det bedre altså, med tanke på korona og disse tingene. Mm. Kjøp julegavene i god tid før jul, så man slipper å være sent ute. Ja. Og shopp på nett. Mm. Vita har en fantastisk mulighet til å få gjort disse tingene, og spesielt nå under Black Week, for da det jo masse god tilbud. Spesielt nå, ja. Jeg har jo vært veldig heldig når, rett før faktisk den strengeste delen av korona kom til i Norge,
altså de tiltakene, så fikk jeg være med å spille inn en serie som skal gå, som faktisk går live i kveld. Ja. Den på TV 2 Sumo nå. Så utrolig gøy. Det må du fortelle oss mer om. Ja, ja. Hvis jeg får lov, for ja, det veldig gøy. Jeg har jo spilt inn en serie sammen med Stian Blipp, der vi styrer, eller vi leder for hvert vårt e-sportlag. Ja. Og det også litt gøy, for jeg jo Maybelline-ambassadør, men jeg også ambassadør for FIFA. Jeg synes det utrolig kult. Da. Det en så kul kombinasjon. Ja, det ikke det? Ja, veldig. Jeg synes det skikkelig kult at begge disse brands da, ønsker å satse på en personlighet som meg, da, som ikke bare hverken sminke eller gaming. Ja, sminke uansett for alle, ikke sant? Ja, så det det som poenget. Og det synes jeg helt fantastisk. Mm. Og da få muligheten til å lage et program med selveste Stian Blipp har jo vært en ære. Og det serien handler om veldig kort, det at vi ledere for hvert vårt e-sportlag, og så konkurrerer vi i forskjellige typer konkurranser, som på en måte tester disse lagferdighetene, også mine lederegenskaper i forskjellige øvelser. Så det må dere også sjekke ut. Hvis dere ikke har noe å se på i kveld, så vil jeg anbefale dere å sjekke ut. Veldig gøy. Gratulerer forresten. Takk! Det blir veldig spennende å følge med på. Ah, ja. Ja, jeg veldig spent selv. Yes, det skjønner jeg. Mm. Ja, nei, men nå begynner vi faktisk snart å gå tom for tid her. Mm. Men vi vil igjen minne dere på at dere må holde dere aktive i kommentarfeltet. Ja. Fortell oss gjerne også om deres favoritter i kommentarfeltet under, og gi noen tips til andre som også ser på hvilke produkter dere liker, hvilke produkter dere har tenkt til å kjøpe til en veninne, til mamma, til bestemor, til kompis, uansett, ikke sant? Hvem enn som bruker sminke, så kom med tips, og ja, vi gleder oss i hvert fall veldig til å trekke alle vinnerne, og dele ut disse fantastiske premiene. Vi må jo huske å trekke en vinner av min premie. Yes, det må vi også gjøre. Det må vi gjøre. Så nå er det jo bare å kommentere masse, dere. Og så skal de som sitter og styrer kommentarfeltet, de skal trekke en vinner av et gavekort på 5000 kroner fra chosen.no, som du kan bruke på akkurat det du vil der. Ja, gratulerer til den som vinner det. Ja, så heldig. Ja, det veldig mye. Vi har akkurat sluppet en ny kolleksjon, så bare å ja, bruk det på hva du vil. Gleder meg til å se hva du fikk. Veldig, veldig gøy. Kanskje vi må si god jul også? Ja, det må vi gjøre selvfølgelig. Det ikke så lenge til. Nei, det ikke så veldig lenge til nå. Det litt sånn umatt enda, men igjen, det jo ikke lenge til, som sagt. Under en måned. Under en måned. God jul til dere der hjemme. Yes. Og masse lykke til med julegaveshopping og alt som hører med julen. Yes. Så igjen, tusen takk for at dere så på, og ha en riktig god jul.